Riktig god fredag, sier vi, og håper alt står bra til med deg som sitter og ser på. Her er Espen Edvardsen og Ola Slottsvenn klare for fredag på Jokersystemet. Vi skal i dag konsentrere oss om V75 på Forus travbane med vanlig tid i morgen. Første start V75, da er vi tilbake til gammel tid, klokken 15. Espen, hvordan står det til med den kæren? Jo, bare bra. Det har vært en fin og innholdsrik uke. Mange flotte prestasjoner har vi sett. Det var en veldig fin V86-omgang på Bjerke onsdag, og nå er vi da klare for en spennende lørdag på Forus. Nå har det jo vært ekstremt mange Super Saturdayer, hvor det har vært Sverige først, og så har det vært norsk bane på kvelden. Denne gangen er det, som du sa, løp klokken 15.00, og så er det jo dobbelt jackpot da, i V75-spillet, noe som gjør at man kan vinne 17 millioner kroner om man er alenevinner i V75-spillet. Så forutsetningen er gode, og sporten er bra. Så alt ligger til rette for en fin lørdag, Ola. Ja, ingen tvil om det. Og da kan vi egentlig bare fyrløs. Vi går til V75s første avdeling. Det er et tilleggsløp for varmblodshester. Vi møter jo på en ganske fersk hest som har talentet, og som blir mye spilt. Og spørsmålet er om man holder unna for mer meriterte hester fra tillegg. Jeg snakker selvfølgelig da, Espen, om nummer 2, Million River. Jeg tror det er en banker direkte denne gangen her, Million River. Jeg synes hesten har gjort fine prestasjoner for Frode Hamre. Og Frode, han er jo ekstremt treffsikker med sine hester. Vi ser det gang på gang. Princess Olivia, det var veldig mange som så spøkelser nå på onsdag. Vidar Hop, han søkte luka, fikk luka og vant med den store favoritten. Han vant også med Emma Talking. Så det er ingen stall som er bedre til å sette straffespark enn stall Hamre. Og når det gjelder Million River, så er det litt morsom historie her, da, for det er jo en relativt fersk eier som har kommet inn i travsporten etter det jeg har lest meg til. Denne hesten kjøpte den vel på Travera, satt den til Hamre. Han har fått nå en seier og en tredjeplass. Jeg synes han gjorde et veldig fint løp sist. Nå ligger alt i rette for at han får tet. Den antatt hardeste konkurrenten Moito Brigada står på tillegg. Han kjente 40 meter på Million River, og vi så jo Moito Brigada sist, klarte ikke å vinne mot Syos og Burning Love Epe. Om Million River kan gå en 15-10 på en rask Forusbane, så sier det seg selv at det blir veldig vanskelig. Så jeg synes det er en bra banker i innledningsløpet. Ja, men da prøver vi på det. Lite felt, den første avdelingen relativt. Vi skal til andre avdeling. Og for de som husker for ganske kort tid tilbake, Espen, så hadde jo vi en prat med Bernt Øksnevad her i vår sending på Jokersystemet, og han kunne jo da fortelle om at fjorårets store sensasjon innenfor treårsårgangen, Ada Øko, hadde trent bra nå foran fireårsdebuten, og nå kommer altså denne fireårsdebuten for Ada Øko. Hvilke tanker gjør du deg da? Nei, først og fremst må vi jo gi veldig mye skryt da, til Bernt Øksnevad. Han ga jo fantastisk informasjon i sendinga vi hadde med her, og den bankeren vi fikk på Bergen var jo klokkeklar høytomt. Han losa inn, husker jeg ikke navnet, i farta. Det var vel, jo, Ali Øko var det som vant det løpet, og han sa jo det på forhånd. Trent fint, ny kusk er et pluss, og det var helt riktig. Han sa jo også, som du sier, at dette er en hest som har trent veldig fint. Gleder seg til sesongen. De skal jo teste amerikanervogn etter hvert. Det får de ikke gjort her i og med at det er voltestart. Men Ada Øko har et fint løp på papiret, og det er en riktig favoritt i V75-2. Men det er klart, det er årsdebut. Det kan skje mye fra tillegg, så det er ikke noe sikker banker. Men går det opp mot det jeg viste i fjor, så er det ingen tvil om at det er en god vinnersjanse. Ja, den kjøper jeg. Hvem skal slå henne hvis noen gjør det, da? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Vi har jo sett disse hoppeløpene, det skreller jo ofte veldig i disse hoppeløpene. Nå har vi jo sett i gang på kule på Bjerke. Nå var det Smetula som vant foran Helma på Bjerke på onsdag. Gangen før så var det vel Jelina som vant som en kjempeoverraskelse. Så vi ser ofte at det kan skrelle veldig i disse hoppeløpene, og det er gjemt bak. Jeg har liksom ikke noe sånn voldsomt smart å komme med her. Kanskje 2 Ergatara kan være litt spennende. 2 strake seierløp før det ble en femteplass sist mot prinsesse Nestjoko, men dette er jo en hest som har vist fin framgang, står spennende til spormessig på strek her, og nå må vi huske på at banene blir raskere og raskere, og skulle Tom Erga klare å komme til tet med Ergatara, så kan det være en hest som kan lede løpet lenge. Mangler kanskje litt grann på toppfarten, men som jeg er inne på, det triller lettere nå, det ser vi dag på dag, så det kan gå.
Men er det slik da at du føler dette er litt uoversiktlig bak favoritten? Er det sånn at du vil dekke ut dette løpet her fullstendig, eller? Ja, jeg tenker litt sånn at vi tar oss og setter på alt i og med at vi spiller i denne her sendingen her på fredag, så er det litt sånn greit at vi kan følge varminger og sånt nå før vi leverer dette jokersystemet. Vi kommer til å se de fleste hestene i banen, ikke minst da storfavoritten, få litt informasjon før vi setter poeng i V75-2. Men det er som sagt, det er hoppeløp, her kan alt skje, så vi setter alle hestene på nå på forhånd. Ja. Så går vi til V75s tredje avdeling. Har du kjørt Cadillac noen gang, Espen? Det har jeg ikke gjort, men jeg skulle gjerne ha gjort det. Det er kule biler. Jeg er glad i biler. Og da skjønner du hvor jeg vil hen med dette løpet? Ja, det gjør jeg. Cadillac Star som Rune Wiig har, en veldig fin hest. Knallgod i seiersløpet på Forus Tredersis, fullførte strålende som toer i løpet Quality King vant på Sørlandet nest sist. Så fantastisk til spormessig. Kan fort sitte tidlig tett, og da er det utvilsomt hesten å slå for konkurrenten. Så det kan bli spennende å se Cadillac Star på lørdag. Ellers så tar Duestad-turen med Latoya BR. Hvor høyt tror du den vil ende i dette løpet? Er vel vant til å møte en del gode hester? Ja, er det. Og hesten har gjort fine innsatser. Jeg synes han var knallgod i disse løpet Magnus kjørte den. Helt i midten av sesongen i fjor. Og så har han kanskje ikke vært like god nå, men nå har han vært ute mot gode hester da. Så det er jo herda, så det er absolutt en hel som skal regnes på gardering sammen med Island in the Sun, som har vært fin for buer. Il Mio Preferito var veldig fin i seiersløpet sist. Jeg har lyst til å dra opp en hest som går litt under radaren her, og det er hest nummer 1, Bring Bite Fusher, hesten til Mylene Lode. Denne hesten synes jeg var knallgod i V75-løpet på Forus tredje sist, hvor det var Cash Coming Up som vant. Jeg trodde den skulle vinne sist, men da var det ikke noe spesielt dragen, men er den tilbake sånn som den var i det V75-løpet, så kan absolutt Big Bright Future vinne V75-3. Han er spillet på 3% nå, noe som er alt for lite. Jeg synes faktisk hestene helt frem til Thunderball SF har vinnersjanse. Så vi garderer også etter løpet her, Ola. Kjør på. Da skal vi over til fjerde avdeling. Tom Erga, han pleier alltid å bite godt fra seg i V75-løpet. Når Forus inviterer, 11 står stille, 8 Sven Øko, det er Tom Ergas våpen, og de skal blant annet ut mot en veldig flink, bra hest som heter Himalaya, som denne gangen får Eirik Høytomt i sulken. Hvordan er din analyse av løpet? Dette løpet tror jeg står stille vinner, jeg. Nå har han vært dum, rett og slett dum har han vært de siste gangene her, og tullegaloppert. Jeg synes han varmet helt rått foran løpet på Jarlsberg sist, men så bare kaster han seg over når Erga skal angripe. Nå er det hjemmebane, noe jeg tror er en fordel. Forus kjenner han godt. Vi har jo sett denne hesten har levert helt enorme innsatser på Forus tidligere. Jeg synes han er veldig spennende på prosenten, 36%. Jeg trodde han skulle stå på godt over 50 mot disse hestene her. Sven Øko. Vidar Hopp ble jo intervjuet etter løpet på Jarlsberg sist og mente at han ikke fungerte optimalt for dagen, og nå kommer han ut uke. Det er ikke optimalt. Så jeg har lyst til å ta en sjanse, Ola, spille stå og stille bankredd noen ganger, for jeg synes han er kjempespennende på kryssene. Da prøver vi det. Veldig spennende. Stå og stille. Hva tror du om den der hesten jeg sa da, Himalaya med Eirik Høytom? Er det en hest som kan være topp tre i dette løpet her? Jeg føler kanskje at han kan. Nå er det jo Nelly Omundsen som har den hesten. Hun er jo ganske flink faktisk, men det er noe litt ekstra også å få på en turbo bak i form av landsjampion. Ja, absolutt. Eirik kan absolutt kjempe om seieren her med Himalaya, men jeg tror det må være om stå stille galoppere, for jeg tror han har så mye mer toppfart i kroppen at jeg tror det er sjanseløst å slå den om den går feilfritt. Men om stå stille fortsetter i samme spor som i det siste med galopper, så kan Himalaya vinne. Utrolig spennende med Høytomt opp på denne formen. Det er jo bra, ble jo Thor bak, nevnte Ali Øko i et løp på Forus sist. En annen hest som er interessant her er jo også Kviksøl da. Var forbedret sist i løpet prinsesse Nestjovan. Stod spennende til på strek, og skulle Djøsland kunne klare å holde hesten i trav og kjøre foran. Så kan den være spennende, og den kan fort ha en rekordforbedring inne. Så det er også en hest jeg ville advart for om man spiller imot stå stille. Men på dette spillet her så føler jeg at vi må prøve den. Ja, vi gjør det. Vi prøver det. Så går vi til femte avdeling. Hester som er bra i klassen, egentlig. Kenrik BR får jo mye
oppmerksomhet selvfølgelig på forhånd, og så har vi to benefit in kind. Vi syns Espen leverte en god figur under norgesdebuten. Ja, absolutt et av de beste objektene i løpet. Benefit in kind, der har du virkelig sett det samme som meg, Ola. For jeg syns den gjorde et kjempefint løp i Bergen sist. Hadde det klaffa litt med posisjonen underveis, så tror jeg faktisk hadde vunnet det løpet. Det var jo ikke mye som skilte vinneren og den i mål. Så nei, den er interessant. Skoløs rundt om Solberg får kjøre på nytt. Så veldig spennende på 4,6%. Ellers så har vi jo Andy Nibs og Kendrick BR, som jeg syns begge har vist strålende form. Andy Nibs var jo rett og slett strålende sist. I løpet på Sørlandet, hvor han var innom galoppen i den siste svingen, kom tilbake ned i oppløpet og tok seg forbi Picasso til slutt. Og Picasso var jo en kjempefavoritt i det løpet, så Andy Nibs syns jeg skal rankes opp. Kendrick BR, absolutt aktuell. Så har vi Dark Knight, Lulu Dragon og Fair Trader, som jeg også ser med vinnersjanse. Det er de seks jeg tror kan vinne løpet. Men vi plasserer mest penger på Benefit in Kind. Andy Nibs, Kendrick BR rett bak. Sammen med Dark Knight, og så tar vi 3 poeng på Lulu Dragon og Fair Trader. Det er vel det jeg tenker nå, sånn i første omgang. Ja, bra. Da gjør vi det. Vi forflytter oss over til sjette avdeling. Hadde funnet et veldig billig løp til Times Square, Paul Buer og kretsen rundt da, i årsdebuten. Og hesten skuffet jo ikke, men det er jo klasser opp i forhold til årsdebuten, hvor selskapet var semmert. Ja, det er klasser opp. Og her er det veldig spennende hvordan løpet blir kjørt. Kommer Code Young til tet, så tror jeg ikke den blir lett å slå. Det var jo en hest vi dro fra denne sendinga her i V75-løpet nest sist, hvor han var rett og slett strålende. Vant etter en tung reise. Hvis han skulle komme seg foran her, Jørn Bjånes, så tror jeg han kan vinne på nytt. Men startskjær er spennende. Vi har Photo Fighter, som står midt bak bilen. Den er lynrask. Jeg tror Høytomt vil ha rygg med Fotofighter. Kan jo hende han kjører i tet også, men hadde det vært sprint, så hadde jeg i hvert fall vært sikker på han hadde kjørt i tet. Men i og med at det er 2-1, så kan det hende han slipper også til Code Young. For du kan jo ikke få en bedre rygg. For jeg tror jo ikke Bjørn Bjånes vil kaste seg mot Times Square. Og da har du jo den beste ryggen du kan ha. Skulle luken da komme til slutt, så kan Fotofighter utfordre. Så det er veldig spennende hvordan dette løpet blir kjørt. Jeg setter Code Young først. Times Square, Kong Dudalm, Ivanov bak. Og så tar jeg med Fotofighter, Axis og Frikk som skrellhester. Jeg syns det skiller litt på hestene. Code Young syns jeg er mest spennende på prosenten. Times Square, Kong Dudalm, Ivanov rett bak. 3 poeng på Axis, Fotofighter og Frikk. Da tror jeg vi har vinneren, Ola. Det er bra, Espen. Du nevnte jo Ivanov. Veldig spennende. Slo jo Maya B og First One Diamond forrige gang. Så får vi besøk her i studio her av en datter som også vil gjerne ha et ord med i laget, men hun forsvinner ut av kanten her nå. Ja, hyggelig. Så, nei, Ivanhoe syns jo jeg, når du nevner den, så syns jeg den er kjempespennende. Men han står jo da på utsiden av Fotofighter og trenger jo litt klaff for å duge, selvfølgelig. Ja, men jeg syns hesten var veldig god i Bergen sist, altså. Han måtte jo gjøre jobben utvendig for hesten vi lanserte i fredagssendingen, da. Den til Stian Hallenstvedt og Thor Borg. Og det er jo klart det at å ta ned Pretty Devil fra dødens, det er ikke lett. Vi så jo Pretty Devil i finalen også. Han ble jo fjerde i løpet Robertson vant foran Hobart. Så det er klart det at Ivanov sto for en strålende innsats. Den skal rankes opp. Per Ole Midtfjeldt av turen, og der tror jeg er mye på grunn av at han faktisk skal kjøre Ivanov. Så 6% på den må rankes opp. Ja. Fint det. Da skal vi til sjuende avdeling. Du hadde jo ganske store forventninger til 10 Smedheimbraut sist. Hesten får nå løp i kroppen. Hvilken oppgave synes du at Smedheimbraut har på lørdag? Altså, jeg tror dette er en hest som bare blir bedre og bedre med løp i kroppen. Han var nok fortsatt litt grann for tung sist, men det var framgang. Han ble fjerde. Klarte ikke å stå imot Grisletore GL, som gikk forbi den ned oppløpet, men det er jo ikke noe. Han ble ikke avkledd, det ble han ikke, men han er nok fremdeles litt tung i kroppen. Nå er det ukestart. Amerikanervogna er på igjen. Jeg tror at Smedheimbraut er en hest som absolutt kan vinne V75-7, og på prosenten per nå så er det beste kjøpet i finalen. Bra. Så har vi jo da Kalstad, som har rista litt liv i flåta stortraver Brendebanken, i hvert fall når han går feilfritt, for da er han bra, Espen, virkelig.
Ja, absolutt. Og Per Vetle Kals er en upcoming trener. Han viser det. Han har gode resultater, Per Vetle. Og det han har gjort med Grisle Tore Gehl har jo vært fantastisk. Og det er jo ikke akkurat dårlige trenere Brennebanke kommer fra heller. Og han har virkelig vært fin. Han tok seg forbi Stensvik Martin ned oppløpet sist og så kjempefin ut. Men han er jo ikke noe til å stole på, da. Han kan jo galoppere for et godt ord, men i feilfri utgave så er han absolutt en av de som kan vinne finalen. Smehjemstøt, en god hest, Vallask synes jeg er spennende, og så har vi Oddmodin. Vi skal ikke skru tida så veldig langt tilbake. Da begynte den faktisk å prate om at Oddmodin kunne være ute og utfordre Odd Herakles og Co. Da han var på sitt beste, han gikk jo tross alt under 20. Så Oddmodin, nå er det amerikanervogn på, river av litt sko der. Det kan også være et spennende spill i finalen, for på fart så står ikke den tilbake for noen i finalen. Det kan bli en meget spennende affære i avslutningen da i morgen. Nå er det jo for oss tidlig fredag her. Du kan få lov å sette sammen dine ideer sånn på slutten her for oss å se hva vi eventuelt kan komme fram til. Jeg vet at du alltid passer på, Espen, slik at du har mulighet og rom for å gå inn og endre når det kommer inn gode varminger eller positive meldinger, utstyr og så videre. Men hvordan ser det ut akkurat nå? Nei, akkurat nå, hvis vi tar oss og gjør dette her litt raskt sånn på forhånd, da, så setter vi jo da 2 poeng på de hestene som jeg mener er verdt å ha 2 poeng på i andre. Her kan det for så vidt komme endringer jo nærmere vi kommer start, for her får vi jo se varminger, og da kan jeg endre opp mot start. Når det kommer til tredje avdeling, så synes jeg at vi spiller 2 poeng da fram til Lucky Runaway, 3 poeng på de 2 siste. Vi har 1 poeng på Stå Stille som er banker selvfølgelig. Spennende 1 poeng med Benefit in Kind. 2 poeng på Kendrick Bear. Jeg har lyst til å ha 1 på Andy Nibs også, for den var såpass god sist. 3 på Lulu Dragon Fair Trader. 1 på Cody Young. 2 på Time Square, Kong Dudalm og Ivanhoe. 3 på de 3 siste. Vi har 1 poeng på Smehjembraut. 2 på Smehjemstøt og Brennebanker. 2 på Valask og 2 på Oddmodin. Si at vi skal ha 11 poeng som maks poengsum på dette systemet. Da ser vi at systemet koster 3000. Tar vi det opp på 12 poeng, da har vi litt mer å gå på. Da skal vi se, vi nærmer oss 8000. 6700. Så da har vi fremdeles litt grann å gå på. Vi kan flytte ned hester fra 3 til 2 poeng i andre. Vi kan eventuelt sette på noen 3-poenger i 5., 6. eller 7. avdeling. Jeg tenker først og fremst at det kanskje er 7. avdeling jeg velger å sette på noen hester. Kan jo også være at det blir i 5. Men det er alltid godt da at vi har litt grann handlingsrom på jokersystemet. Vi har vel nesten 2000 kroner å gå på, så det gjør sitt til at vi har litt grann å jobbe med opp mot vi innleveringsfristen. Veldig bra. Og nå, Espen, nå er det bare 1 uke igjen til Meieren og til Gunnar Eggens æresløp på Bjerke. Det blir en lørdag vi kan glede oss til. Battle of the Vikings. Det blir en herlig lørdag. Dette er jo en lørdag som har blitt kjørt på Momarken tidligere, da, men nå er det jo Bjerke som kjører denne lørdagen for første gang. Jeg tror vi kommer til å få veldig bra møte fra Sverige, i og med at dette er kvalifiseringer også opp mot Eliteloppshelgen. Så de som gjør gode prestasjoner her har jo da muligheten til å starte da under siste helga i mai, og det er jo det alle hesteeiere og trenere og kusker drømmer om, å kjøre om store penger på Eliteloppshelga. Så jeg gleder meg til å se listene på søndag. Jeg tror det kommer til å bli kvalitetssterke felt, og det skal bli gøy. Det blir et sikkert vårtegn, Ola. Helt klart. Da er vi kommet til veis ende for denne sendingen på fredag. Espen, takk for at du stilte som alltid med dine velutformede tips og kommentarer. Takk til dere som ser på. Riktig god helg og godt spill, alle sammen.